Og velkommen til julevideoen! Og hva skal vi i dag, Mathias? Vi skal snakke om juleting. Og vi skal... Du ser at vi har kledd oss ut. Ja, han er julenissen, og jeg er reinsdyr hans. Men vi bare pynter oss litt, så hun får lov til å holde dataen. Og så bare, nå går jeg til videoen. Ok, supert. Så dette er da en Christmas tag, og vi skal svare på litt spørsmål dere har sendt inn. Ja. Og det gleder vi oss veldig. Er vi klare på spørsmål? Ja. Klar. Første spørsmål. Oh, oh, oh! Første spørsmål. Hvor liker du å feire jul? I Østerrike. Liker du det? Ja. Er det koselig? Hvorfor det da? For der er det veldig mange ganger snø. Og der pleier det å være litt varmt, og der sykler jeg ganske mye, og da liker jeg det. Det er et badebasseng der og sånt. Du kan jo ikke bade på vinteren. Mm. Ja. For meg er det ikke så farlig egentlig hvor jeg feirer jul, så lenge jeg er med familien min, med Mathias, og... Det er julenissen! Oi, og julenissen, og julenissen, ja. Med julenissen, ja, så lenge jeg er med julenissen. Og familien min, så er det alt bra. Hvem pleier dere å feire julaften med? Vi pleier å feire med familien vår. Om det er Bissi, eller Oma og Opa. Oma og Opa. Oma og Opa. Og deg. Og meg. Og deg. Julenissen, sorry, og julenissen. Mm. Favoritt julemiddag. Hva liker du best å spise på julaften? Julegrøt. Julegrøt? Okay, jeg liker... Med mandlini! Ho, ho, ho! Jeg liker veldig godt ribbe og... Tomatsaus! Tomatsaus? Du mener tyttebær, sånn du det? Ja. Ja. Rød eller brun julebrus? Rød. Rød? Oi, du dunker litt inn til den der veggen her. Jeg liker best den brune julebrusen. De smaker ganske likt, men jeg vet ikke, jeg bare... Jeg liker best den brune. Den andre smaker jordbær. Gjør den? Kult. Har dere en favoritt julesang akkurat nå? Den svin da. Julesvin! Ho, ho, ho! Er det den beste? Kan du ikke an det? Ja, ja, ja. Ingen jul. Det er ikke sånn. Det er ikke sånn går. Men det går sånn der. Jorda snurrer rundt seg selv, lys blir mørke daglig kveld. La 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 la. Jeg liker best, jeg liker veldig godt Julesvingen. Og så liker jeg Maria Mena sin sang der I wanna go home for Christmas. Og så alle de der basic sangene, sånn der Last Christmas og sånn, jeg bare elsker de fordi det er så mye julestemning. Ok, Mathias, neste spørsmål. Liker du best lang eller kort julelue? Eller nisselue da? Lang. Kan du vise den du har på deg nå? Den er super lang. Den er sykt lang. Liker du lang best? Ja, jeg liker også lang best. Yay! Si ho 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 tilbake! Send en melding! Til hele jorda! Hilsen, julenissen! Ok. Liker du best å ake, skøyte eller stå på ski i juleferien? Du vet jo ikke, julenissen. Jeg liker best sleden min! Jeg liker balkeret. Men bare, det er bare oppvarmingen. For jeg er en hjelper! Ok. Hilsen! Julenissen! Jeg liker alle tingene. Digger å stå på ski, både langrenn og slalom. Så jeg er supergøy å gå på skøyter. Og ake, så jeg vet ikke helt. Snøengler eller snømenn? Snømenn og julekaker. Ja, ok, jeg er enig. Hva ønsker dere til jul?
da kan jeg er julenissen. Jeg leverer jo! Hva er det Mathias som skal kjøre til jul? Du har jo fått listen. Jeg hører alt og snakker på pakkene. Pokemon kart? Hva er det en som sier en spesielt jul da? Hvis du har fått lista henne også. Har ikke fått list på din. Ja, jeg har ikke sett en lite brev. Jeg har ikke. Ok, skal jeg si til deg nå da? Okay, men jeg kan bare si hva hun ønsker seg da. Det er veldig lang tid. Det tar en hel... Det er 10 dager til! Ok, men kan jeg si hva jeg ønsker meg da? Jeg ønsker meg studiolys. Så jeg kan filme flere videoer i mørket. Eller jeg slipper å filme i mørket. Og så ønsker jeg meg en ny seng. Ja. Og så litt sånne småting, bare sånn søttekort. Favoritt julekalender på TV. Liker du best for eksempel Snøfall, Julekongen, Snøfall? Og hva handler den om da? Oi, du må ikke vinke på den. Hva hadde du Snøfall om? Selma. Selma som kommer til Snøfall. Og så finner hun ut at julenissen er bestefaren hennes, og så... Vinter fra mørket. Jeg liker også Snøfall veldig godt. Det er veldig koselig å se på. Julenissen? Nei, jeg er jo hjelperen! Ja, hjelperen til julenissen da. Dette var lett. Myke eller harde pakker? Harde? Harde. Jeg er også enig, fordi det er sånn når det er myke, så da vet du hva det er inni. Men hvis det er en hard pakke, så aner du ikke hva som er inni. Er du enig? Jeg er favoritt julebaks. Liker du pepperkaker? Liker du sånne der... Jeg har alltid vært glad i pepperkaker, liksom. Det er en annen sånn... Det er sånn liten, sånn lys, sånn vaniljeskjekt, med sånne sukkerbiter på toppen der. Nei, det heter sukkerkjekt. Ja, ok. Hva liker du best da, julenissen? Julekake. Ok, julekake. Hva er din favoritt julebaks? Nei, det er julekake der. Pleier vi å se på en fast film hver jul? Oi, da trykker du. Ja, men jeg mener hjelper til julenissen. Pleier vi å se på en fast film til jul? Ja. Jeg har jo ikke en TV, bare ser på dere... Prøver du snille? Hallo! Ja, du er greit. Ja, jeg liker å se på hjemme alene. Du. Julenissen. Chillax. Ok, men hvilke filmer prøver vi å se? Jeg vet hva vi prøver å se hjemme alene. Det ser vi hvert på. Ok, hva gleder du deg mest til jul? Hva er høydepunktet for julaften? 24. Ja. Jeg vet den er 24. Men hva er det du gleder deg mest til på julaften, liksom? Regnstyr på Mari. Gleder du deg til å kjøre regnstyren dine rundt? Ja. Jeg liker julematen veldig godt. Og så er det jo alltid koselig å sitte liksom med julete og oppe bakke sammen og kose seg. Ok. Liker du best hjemme alene 1 eller hjemme alene 2? Jeg liker best hjemme alene 1. Da han er hjemme liksom, ikke i New York. Hvilken liker du best? Da han er i New York eller hjemme? Mathias da, hva er det han liker best? Toeren? Ok. Snøfall eller hjemme alene? Snøfall, ja. Det er litt sånn koselig å se på det. Ok, hugger dere juletre selv eller kjøper dere? Og vi kjøper. Pynter alle sammen juletreet? Ja, familie. Yeah, vi pynter juletreet alle sammen, og det er super koselig. Jeg tror det var alle spørsmålene jeg egentlig. Du må... Jeg vil se meg ikke. Ja, men ok, sitt. Og så må vi si ha det. Vi sitter her, så skal vi si ha det. Ok. Da sier vi... Tusen takk for at du så deg! Bye bye. Skal vi si ha den nå, ok?
Så sier tusen takk for at du så på videoen vår. Ha! Om du likte den nye den. Tommel opp. Om du vil se flere videoer her på kanalen min, ta gjerne og abonner. Så ses vi i neste video. Så da kan du si ha det, julenissen. Ha det bra!